alle sammen, Nicolai er her, og i dag spiller jeg ikke med Torres. I dag spiller jeg med Sebastian. Så vi spilte turn i dag, vi hadde spilt en god del. Liten advarsel før dette, det kommer til å bli sensurering i video. Ja, så vil jeg se dere etter intro. Takk i tingene dine. Jeg har fått tak i tingene dine. Selv på TV. Okay. Se på de to bilene her. Oh. Mengen du kommer. Ja. Hva? Se på de to bilene. Se på denne. Wow, jeg må se på denne her bak her. Den her kommer ammo igjen. Oh, ja. Det er grenade launcher i den. I toppen der, det er grenade launcher. Er det? Ja. Wow. Ok, da fikk ikke Tås hvis... tingene sine da, men... Nei, nei. Men hvis vi gjør sånn, og så gjør vi... sånn, og så gjør vi... sånn, og så gjør vi sånn, og så gjør vi sånn. Nikolai! Mhm? Please, det er virkelig. Steiken, den er høy med zombie der borte. Helst ikke. Du virker ikke. Gjør det ikke. Nei, men jeg kan ikke komme. Der kommer murderbilen. Ok, alle zombie der borte, du. Men... ja. Sebastian? Ja? Ja, jeg hadde startet filmen en gang. Ja. Har du? Ja, jeg har det. Men det... jeg liker at det står en jet her, bare sånn inn i gjæret, liksom. Seriøst? Åja, jeg crashet det siste. Fikk du ikke til å ta? Nei. Jeg er så dumme, vet du. Du vet, her kan du finne sånn granatkaster. Lett. On. Nå er dette. Ja. Nå kommer jeg tilbake. Det er basically som en hydra for GTA. Ja. Få se. Der er du. Wow. Going down for real. Wow. Kan du fortsette nå? Skyr meg, ikke? Du kommer jo på meg. Nei, det har tatt du meg, det har tatt du meg. Er du det? Hæ? Kom an! Nei, hva er det? Hold. Morello, hold du. Nå ble jeg veldig skuffet. Det skulle fantes ubåt på det spillet der. Hæ? Det skulle fantes en ubåt på det spillet der. Ja, det skulle det. Ja, sant. Det er det der generator-tingene. Ja, det hadde vi faktisk. Ja. Jeg har vært en zombie. Jo da. Oi. Der var han. Ja, jeg så han. Den generatoren står alltid på. Ja. Let's go for a swim, boys! Wow. Hallo. Saki. Jeg kan slå deg. Jeg kan holde deg i bær. Vent.
Det er sånn at du cheater, du står på hver sin side, så får du inn i døren, så kan du skyte ut, eller så kan du skyte inn i. Du kan ikke skyde. Ja. Nei! Du, vi tar over hele driten her, så bygger vi en, så vi må på det gjøre sånn at vi får en båt inn her. Hvilken båt er vi skal inn her? Vi må ha sånn der svært, vi må ha sånn der svær båt. Ja, jeg vet ikke hvilken. Vi kan sette inn, vi kan sette inn et fly eller noe, faktisk. Nei, no, vi skal ikke ha noe fly. Det kan vi gjøre ute på flybanen. Nå skal jeg spåne inn en båt der. Ok. Kan ikke ha noe fly der, det må jeg på rullebanen, vet du. Ja. Båt. Sebastian, det er ikke lenge til det er middag her. Å ja. Har du ikke allerede spist middag, da? Nei, det har jeg ikke. Ja. Ja. Å, det er nok en grunn til at det legger sånn. Alt det. Hva er en tov landingkreft? Fire... Husker du ikke det der med som... Jeg skjenker det. Sitte på. Det er jo ikke noe sikte på denne en gang. Vet. Virker ikke, eller det er ikke noe skudd? Nei. Ok, nå får vi ta testen om dette er et amfibiekjøretøy, da. Åh, nei. Jeg får ikke åpne porten, så vi må nesten sjekke det. Nå tar vi en stor sats her, men vi satser på at det er amfibiekjøretøy. Ikke sant? Ja. Åh, please, flytt opp. Ikke amfibiekjøretøy. Nei, det er ikke amfibiekjøretøy. Nei, helst ikke. Søren er det du driver med nå, borti der. Jeg danser. Jeg går nå bare her, du. Prøv å komme opp herfra. Se, du, se på meg nå. Helst ikke se. Vent. Nei, det går ikke. Du, jeg vet hvor vi må gå. Hvor da? En plass i nå. Jeg må spawn inn en bil for oss, tror jeg. Jeg skal fly. Skytt meg da. Jeg skal fly der vi skal. Skal du fly? Ja. Hva er det vi skal her da? 1, 0, 8, 2. Vulkan! Greit, 3, 8, 4. 3... 8-4. Se på mitt fly, da! Nei, de kom ikke inn. Jeg kommer til å se det, i hvert fall når jeg kommer bort. Der kommer han! Jeg klarer ikke å se det. Å, er det det jeg flyer? Det er en F-18. Det er et F-18-fly. Men du, hvorfor tar du ikke bare experience, så får du full XP og alt? Jeg gir deg ikke. Jeg er alt for lat. And you know. Helst ikke. Jeg må stå her da. Nei, det tar mitt annet fly da. Blackhawk 382. Nei, det var et helikopter, det. Det skal vi ikke ta. Greit, da får det bli... F-15 fly... Nei, F... Ja, vi tar F-15, 383. Jo, 383. Da ble det F-15 fly, da, til slutt. Så skal vi jo opp til vulkanen, hva er det du sa? Ja, jeg er der nå. Og blæse zombier.
Men det vi skulle gjøre der oppe var blæse zombie. Ja. Jeg kommer med flyet mitt. Allah akbar! Hva søren er det du driver med? Døde du? Nei. Ser du meg ikke? Å, der er du. Jepp. Vi må se om det er noen andre her inne. Steik, vi blæste deg sånn, ja. Kan du si? Wow! Der er du det. Nei. Der er jeg glad for at jeg har reaksjon. Ah shit, nå døde jeg nesten av dead zone. Ja. Jeg hopper rett inn i denne. Dør du? Nei, ikke nå lenger. Jeg flyr vekk herifra nå, jeg. Skal du sitte på vekk, eller? Nei, jeg tar denne plassen. Det er faktisk plass til flere her, tror jeg. Hvor da? I hvilken? Nei, det er ikke plass til flere. Hei, man kan ta opp på hjulene. Hæ? Man kan ta opp på denne hjulene frem til hvis du vil ha på det flyet her. Fly. Manuelt, liksom. Hvilket fly? F-15. Kom og se. Det ser sykt teit ut da, men nå må vi komme og se. Se under fly. Åh, det er... Nei, du roer. Det er til med skudd. Det er til med... Ha det. Ok, jeg kan ikke. Ha det. Helst ikke! Åh, det er recovery da. Nå kommer jeg i et... Vanilla jetfly. Du tar meg aldri igjen. Hvor fort går det vanilla jetfly? 161. Dette her går 170. Ah. Upsi. Men dette her kan svinge rett og slett hvordan du vil. Uansett. Hvor er det du skal? Det kan dette her også. Ja, men dette... Jeg bare flyr. Ah. Vi tar ned hjulene lufta da. Kommer du? Jeg sitter fast. Og jeg vet ikke hvor du er. Sitter du fast? Nei, jeg sitter ikke fast egentlig, men jeg vet ikke hvor du er i gang. Jeg bare fortsetter å fly fremover deg. Jeg ser navnet ditt. Allahu akbar! Nå sprang de ikke, jeg helst ikke. Jeg ser bare du, vet du. Husk at jeg skal sensurere dette her. Jaja. Tenker du bare, ja, det er din jobb, det er ikke min. Nei, my god. I am going to stop. Nei, nærlig stopp. I can't promise anything. Dø. Ok. Ligger en adder inne på politistasjonen. En adder? Ja. Helst ikke. Jeg må reload da. Ok, shank. Du. Er det normalt å kunne kjøre med en bil med tre... Ja, det er egentlig det som går. Men jeg kjører med en bil med tre hjul, da. Hva? Wow, det er ikke rapet heller ut der ennå, da. Hæ? Det er broren min som kom inn på rom og rapet. Han kjører nå, også. Blei. Nei, jeg vil ikke kjøre lenger. Du, jeg skal spåne inn nå.
her borte. Du, tingene dine her borte. Jeg vet det. Jeg gir noe på sånn kroppen, men... Jeg bare sprenger deg, vet du. Jeg var helt stille, så plutselig så bare... Oh, yes! Jeg skyder hål i hjulene. Eller, jeg skyder vekk hjulene. Kan jeg skyde dette? Happy home. Gert, vil du? Ja. Jeg ser faen når du må bud. Og vent, jeg setter... Og så legger våpenen inn i sekken. Ja, jeg legger våpenen inn i her sekken. Stoler du på noe med dette fjeset her? Ja. Dette da? Ja, opp den. Wow, dette er gøy. Let's go! Getting closer now. Okay, så rekker vi en til, og så en til, og så... Hva? Full kontroll. Se på fjeset ditt. Yes. Du tar backflip 24-7 her. Det ser ikke ut... Også frontflip. Dobbelt frontflip, å nei. Og så lander vi. Lander? Hvorfor hopper du bare ut? Jeg kan lande. Det var alt for denne episoden. Please abonner og like videoen, det betyr veldig mye for oss. Å ja, ha det.